Skal du sende noe du har solgt, eller en oppmerksomhet til noen? Da kan det passe fint å bruke Norgespakke 0-5 kilo. La oss for eksempel si at du skal sende et headset til en du er glad i. Pass på at det du skal sende er godt pakket inn, og at pakken er innenfor målene for å passe i postkassen. Så går du inn på posten.no eller postnappen for å bestille og betale for sendingen. Her velger du om du skal sende fra egen postkasse, eller levere den selv på posten. Når du har betalt, vil du motta en kode, og det er kun den som skal skrives midt på pakken. Men du kan gjerne skrive på egen adresse på baksiden. Når det er gjort, er den klar til å sendes, enten fra postkassen, eller levere den inn hos posten. Sånn! Nå er pakken på vei, og kan spores hele veien frem til mottaker. Mottaker får pakken i postkassen sin etter 2-5 virkedager. Og du vil også motta en melding når pakken er levert. Ja, det var vel egentlig ganske enkelt, var det ikke?